Ok, så jeg har gjort det. Begge brynene mine off-cam, fordi det er sånn basic shit det er kjedelig å se på. Og så har jeg gjort det ene av øyet av-cam, så jeg ikke skal sitte her i 1000 år. Og det er palettet som jeg bruker i hele videoen. It's this one. Det er me, myself, M.M. Mitchell. Han er make-up artisten. Veldig flink, digger han. Så jeg skal egentlig bare gjøre den looken som jeg gjør på over her. Jeg vet ikke helt hva jeg har gjort, jeg bare leker meg litt egentlig. Og synes egentlig det ble bra til slutt. Og nå skal jeg egentlig bare sette rett igjen med dette øyet her, så kan dere bare følge med. Så jeg spørte om spørsmål på Instagram, så det skal jeg få spørsmål om. Eller fra, mener jeg. Jeg kan jo ta spørsmålet mens jeg holder på. Det første spørsmålet er, hva tenker du om det som skjedde med George Floyd? Og det er jo han mørkhuda som ble skutt av den politimannen som var hvit. Av sitt videoen, jeg bruker Miles High-fargen, eller lyser og lilla. Jeg har jo sett den videoen, og det er helt forferdelig. Jeg synes det er sykt at vi enda, på en måte, vi er i 2020 liksom, og vi enda holder på med rasisme liksom. Jeg føler det er liksom sånne ting vi ser i historiebokene på ungdomsskolen, om at det var sånn i USA, og det er sånne ting vi lærer på skolen når vi er små liksom. Men det er jo fortsatt enda, og jeg føler liksom det har ikke vært snakk om det så mye før nå liksom, og det er bra at det kommer i søkelyset liksom. Fordi det er bra at det blir snakket om. Og det er forferdelig trist. Jeg synes det er hjertekjørende bare å se på. Nå bruker jeg fargen Morgan. Det er en mørk lilla farge. Og så bruker jeg en litt mindre kost. En mer presis kost. Og så skal jeg plassere det midt i globalen. Og så litt opp. Litt sånn som det. Og ja, jeg synes det er helt forferdelig og hjertekjørende å se at den fortsatt er der nå. Jeg synes det er forferdelig. Og jeg synes det er så bra at måtte folk er så aktiv på Instagram om det, og på en måte snakker jo høyt om det, for det er mange som har ganske sterke stemmer. Og det er bra liksom at folk på en måte er gode forbilder og snakker høyt om det. Jeg er kanskje ikke den personen som må skrekke mest ut om det, fordi jeg vet ikke helt hvordan jeg skal omtale meg. Jeg har ikke lyst til å trykke på noen sin te, fordi jeg kan ikke noe om det temaet. Og jeg føler ikke helt det er min zone, men det betyr på en måte ikke at jeg bryr meg, eller ikke på en måte, hva skal jeg si da? At jeg gir for F liksom, det betyr liksom ikke det, men jeg vet liksom ikke bare hvordan jeg skal omtale meg om det, og da føler jeg ikke at da er det på en måte min plikt å måtte skrike ut om det. Jeg kan heller vise at jeg bryr meg på andre måter. Jeg føler ikke på en måte det at du legger til en Instagram-post på en måte viser at du bryr deg så mye, jeg føler ikke det på en måte har med det å gjøre, men det er sykt at det er så stort engasjement på Instagram. Fordi på en måte i dag folk har lagt ut Instagram-postene og sånn, så det har lagt ut de svarte bildene, lagt ut storyene. Jeg la ikke ut de svarte bildene, jeg la bare ut to storyer. For jeg synes det passer best til meg. Og jeg føler at det måtte litt opp til hver enkelt. Jeg føler at jeg skulle ønske det er noe på en måte hva vi kunne gjort. Altså ja, vi gjør jo en støtte med at jeg har lagt ut Instagram-bilder i dag, eller Instagram-stories og sånt sånt. Men jeg føler ikke på en måte at det er nok, liksom. Og så har jeg skrevet under en sånn underskriftskampanje. Fordi jeg vil liksom gjøre mitt. Og nå bruker jeg en Q-tips til å bare rense vekk. Visene her, jeg vet, nå glemte jeg faktisk å gjøre en ting når jeg tenker meg om. Skal gjøre litt på, skal bare rense kvisen sånn det blir finere når du legger på concealer. Men ja, og det jeg synes er bra er at det har kommet frem at det faktisk er rasisme og sånt i Norge, fordi det er liksom, det er ikke en ting folk snakker om liksom, at det faktisk skjer i Norge. Nå brukte jeg fargen Moody Mitch. Ja, at det skjer i Norge, og det er bra at det er å komme frem i søkelyset, og at kanskje vi trodde det var mindre enn det faktisk er da. Og det er viktig at det blir på en måte fremstilt. Det er faktisk ikke greit at det er sånn overhovedet, synes jeg. Og jeg vet ikke hvorfor, men jeg føler på meg at dette på en måte kommer til å bli en start på noe bra. Det føles i hvert fall litt sånn ut, føler jeg. I hvert fall sånn her i Norge, jeg vet ikke. Jeg vet ikke hvordan USA sånn stiller seg til det i dag, men det vil nå tiden vise, tenker jeg. Nå skal jeg bruke Naked Skin fra Urban Decay. Det er egentlig en veldig gammel concealer, men jeg har brukt den litt i siste. For en rar grunn. Han har ligget veldig lenge i skuffen min, og han er sikkert oldgammel. Og så skal jeg bare lage en cut crease. Men jo, jeg synes i hvert fall det er veldig bra at folk setter fokus på det. Isabel Rada har jo skrevet veldig mye bra på storyen hennes, synes jeg.
Hun er veldig flink til å skrive. Jeg synes det er bra at hun måtte... Jeg har begynt å vise at hun måtte bry seg om ting. Ikke bare det overfladiske. Jeg føler hun viser litt hvem hun faktisk er nå for tida. Og det synes jeg er veldig bra. Jeg synes det er kjekkere å følge med på denne Odo. Hun bare tørker litt av henne for å få øve. Jeg skal bruke fargen Marine. Det er en veldig sølvkvit farge. Og den skal jeg legge helt innerst blokket her. Og bare pakke på. Jeg tror faktisk jeg skal ta litt settingsfarge på, for den drusser veldig mye, fordi det er veldig sånn glitter. Disse fargene her er veldig sånn glitteraktige. De er veldig bra, altså veldig mange av de er veldig creamy og veldig bra. Men noen av de er veldig glittrette. Som dere kanskje kan se, det drusser veldig mye overalt, men nå tar jeg veldig, veldig mye på da. Så det er kanskje litt av det også. Og når jeg tar den på, så skal jeg bruke fargen Mega, som er en mer sånn butterfarge, vil jeg si. Håper det var den jeg brukte. Ja, det må være den jeg brukte. Det er sykt vanskelig å ha på kontroll på hva jeg har brukt, sånn så det. Når jeg gjør ett øye om gangen. Men jeg hater å sitte og gjøre to øyne på kamera, for det tar så lang tid, og så blir det sånn. Og forresten, jeg vet at jeg har sykt dårlig redigering på videoene mine, men jeg har sykt problemer med Final Cut Pro-en min på tida, fordi jeg har... Han vil ikke funke på PC-en min, som jeg holder på å klikke. Det har jo vært sånn et halvt år nå, og jeg bare savner å redigere videoer. Jeg føler ikke redigere videoer lenger, fordi jeg hater iMovie. Det er jo det verste programmet jeg vet om. Sånn, sorry to say, men det er det. Det er det verste programmet jeg vet om. Altså, det suger sånn. Nå skal jeg bruke fargen Morgan igjen, og lage en eyeliner. Ja, men det programmet suger så inn i helsikken. Jeg hater iMovie, liksom. Jeg redigerte med det når jeg var sånn... Det er et greit starterprogram. Jeg redigerte med det når jeg var sånn... liten, liksom. Når jeg først begynte med YouTube og sånn. Jeg føler bare jeg tar et steg tilbake når jeg har begynt med det igjen. Og jeg vet ikke hvordan det skal funke det. Og når jeg prøvde å gjenopprette Mac-en min, så ville han ikke gjenopprette seg, liksom. Jeg gjenoppretter han, og så gjenoppretter jeg liksom, og gjør alle innstillingene og sånn som det. Og så plutselig bare kommer jeg inn... på den vanlige Mac-en min, liksom. Nå skal jeg smudge ut den alene litt. Åh, det er så irriterende og frustrerende når du har så lyst, men du får det ikke til, sant? Åh, det er så frustrerende at jeg blir så sur å bare snakke om det. Så jeg har prøvd alt mulig. Og så har jeg liksom Final Cut Pro på en harddisk. Fordi jeg har lastet ned en sånn fil. Og så har jeg det på en harddisk og på en minikort. Og jeg har fått venninnen min til å prøve det på PC-en sin, og hun fikk det opp på PC-en sin. Det funker helt fint, akkurat sånn som det skal. Men når jeg leste den her PC-en min, så vil det ikke funke. Og jeg holder på å klikke, og hvis noen vet hvordan de fikser, let me know. Jeg skal legge det opp på Instagram-story da, hvis noen PC-geeks kan hjelpe meg. Fordi jeg får så fnatt av det, fordi jeg elsker Final Cut, liksom. Bare se hvordan jeg gjorde den her. Faen, jeg kutte på liksom det beste som skjedde meg. Så, nå brukte jeg forresten en... den er fra W7, og heter Metal Flash Metallic Glitter Eyeliner, og så er det sølv. Og dette er egentlig det jeg har gjort på øyenskyggen på denne siden. Og jeg skal egentlig bare feste vipper nå, så jeg er egentlig ferdig. Det er veldig... det er egentlig veldig simpelt, sånn egentlig. Jeg føler sånn med øyenskygg, det er sånn... du vet ikke om det er fint eller stygg før du har fått på alt. Altså sånn av alt av øynesminke, liksom, fordi... nei, jeg følte liksom når jeg holdt på med første øye, for jeg gjør alltid øye først for å se om det hadde vært å filme det. Og så filmet, eller så gjorde jeg det da, så bare så det, jeg bare... fy faen, fordi jeg fikk skikkelig sånn sminkekick, liksom. Og jeg har liksom savnet deg sminkevideoer, fordi jeg... jeg vet ikke, det er liksom sånn vanskelig å prioritere det stedet ned tid til det, i tillegg til at jeg vet at det er de videoene som ikke blir mest sett, det er de videoene mine med minst views, fordi jeg vet ikke, jeg føler ikke Norge helt into the make-up game, sånn som USA for eksempel, jeg føler ikke det er så mange som ser på sminkevideoer i Norge, jeg vet ikke hvorfor. I hvert fall er det ikke sånn sminke, det er mer sånn på Instagram og sånt liksom, men samtidig så savner jeg på en måte noen sminke-youtuber i Norge, egentlig. Vi føler ikke det er så mange. Jeg vet ikke om det er bare meg. Jeg vet om Makeup by Malin. Hun er veldig flink. Hun har jeg sett mye på. Hun som var med på Glow Up, heter det. Og Helene Hemera, heter hun vel. Har sett litt på. Men jeg føler ikke det er sånn skikkelig sminke-youtuber i Norge. Sånn...
sånn James Charles opplegg liksom. Jeg savner det sånn skikkelig i Norge. Ikke at jeg sier jeg er det, jeg vet at jeg er ikke så flink, noe type seg. Men jeg savner det sånn skikkelig. Om jeg bare ikke henger med i sminkeverdenen i Norge, eller hva. Men jeg savner det i hvert fall. Ok, jeg bare lar den vippe og være der litt imens. Jeg skal tørke litt. Jeg pleier alltid å gjøre det, fordi det er syk stress. Jeg har ikke beautyblender her, for jeg gidder ikke å gå vete den ut. Foundation jeg skal bruke i dag. Så jeg bruker Double Wear, kanskje. Det er lenge siden jeg har brukt den. Jeg har ryddet rommet mitt sånn helt i dag, og det er så deilig. Jeg vet at jeg ikke mister på halv åtta nå. Jeg tror jeg bruker Double Wear. Jeg har allerede... Jeg kan ta på kamera faktisk, når jeg tenker meg om. Jeg kan bruke Time Balm fra The Balm. Jeg glemmer alltid primer. Jeg liker egentlig best den der Jelly Primer fra NYX. Den ser ut som gelé-aktig. Men denne her smoother ut huden jækla bra. Jeg føler ikke som jeg har photoshoppet huden min. For å være helt ærlig. Og så tar jeg på Double Wear. Ikke helt min farge. Men egentlig så bryr jeg meg ikke helt om sånn min farge og sånn når det er jeg i filmen. For jeg har ikke kjølbrunning på meg, og de fleste foundationene mine er til kjølbrunning. Fordi jeg sminker meg som regel bare når jeg skal ut, og da har jeg som regel kjølbrunning på meg. Altså ikke så galt på kamera da, sånn egentlig. Men ja, det er bare... Jeg gidder ikke å gå med så mye sminke til hverdagen egentlig. Men det er ikke så her hva jeg... Før så var jeg skikkelig inn til sminke og sånn, så det var jeg elsker å gå med sminke, men jeg er ikke så inn til det lenger. Sånn, det er gøy når jeg først setter meg ned, liksom. Men det er bare at jeg må sette meg ned, liksom, og få gjøre det, liksom. Og det er ikke ofte jeg får tid til å gjøre, eller har energi til å gjøre. Og fordi jeg synes det er veldig deilig å bare sette seg ned og bare sminke meg sånn som jeg gjør nå. Fordi jeg synes det er på en måte veldig tilfredsstillende, og jeg synes det er veldig gøy å eksperimentere. Og jeg er jo veldig glad i håndarbeid. Og jeg kunne tenkt meg å bli flinkere og liksom holde på med mer med sminke og sånn som det. For jeg synes det er kjempegøy å lære nye ting. Jeg liker å eksperimentere med ting. Og jeg føler det er veldig greit i sminke på en måte. Hold på nå, jeg fester denne vipper for å tørke helt. Jeg har brukt noen vipper fra H&M, den nye kolleksjonen der, så det er faktisk veldig bra. Men de er... Jeg er jævlig å feste. De er så harde i beiningen når det er helt ferdig. Jeg har litt lyst til å prøve cream contour igjen. Det er lenge siden jeg har gjort, så bruker jeg LA Girl Pro Conceal i fargen Toast. Jeg husker ikke hvordan den er, og nå ramte sånn. Jeg liker ikke å legge cream contour opp i pannen. Aldri likte. Kommer aldri til å like det heller. Ikke min greie. Grunnen til at jeg legger det under lepper er for å få en skygge under lepper og se som du på en måte har større lepper. Ikke at jeg trenger det. Og jeg synes denne fargen her er veldig fint å konturere med. Eller måtte bronse opp litt ansiktet, for den er litt varm egentlig. Den er ikke så sykt kald. Og jeg har veldig mye produkt på nasen, og det er bare... Veldig mye produkt på nasen! Helsiken, Therese! Oh my god! Det er bare å plassere det på kinnet egentlig. Bare overføre produkt. Må jeg få ta litt i pannen da. Jeg synes cream contour er mye finere enn med pudder egentlig, for jeg synes det legger seg mye finere, og det ser mye mer naturlig ut, og jeg får mye mer den looken som jeg vil, for jeg liker jo at det er litt sånn... Ser ut som jeg har gjort en nose job! Jeg synes det er litt klint å si, men jeg gjør det. Og det er bare det jeg gjør. Så sånn er det. Nå må jeg feste den vipper, i hvert fall før den tørker. Ja, den vipper der vil ikke samarbeide. Jeg skal bruke den samme concealer som jeg brukte tidligere. Og så legger jeg det under øynene. Jeg bruker så lite fordi jeg drar det hele opp på siden og sånn. Klokka er nå 9:30 snart. Skal på skole i morgen. Men jeg sitter og prioriterer å sminke meg, fordi jeg synes det er gøy. Jeg fikk syk lyst til det, jeg fikk skikkelig kick til å sminke meg. Og da gjør vi det. Jeg er veldig sånn person som gjør det som faller meg inn. Jeg er ikke sånn... Jeg liker ikke at folk forteller meg hva jeg skal gjøre. Eller...
måtte holde sånn tidsplaner og sånn drit. Ikke bare gjør det, så faller meg inn, for å være helt ærlig. Og det. Stay. Jeg synes liksom høpen er dritfine, men jeg synes ikke de holder seg på plass i det hele tatt. Jeg skal finne en nytt spørsmål. Hvordan møttes du og Jan Daniel? Vi møttes på en fest. Hvor gammel var du da du mistet jomfrudommen din? Jeg tror jeg var 15. Ble kjæresten sur av at du legger ut lettkledde bilder? Jeg tror ingen kjæreste her. Jeg synes det er så sykt gøy, men altså, det er min kropp. Jeg er ikke en eiendel. Jeg bestemmer selv hva jeg gjør. Jeg er ikke til å bli bestemt over. Altså, ja, jeg kan ta forhåndsvalget, ja, jeg kan respektere og sånn som det, men det er min kropp, og det er ikke sånn. Han kan se meg virkeligheten når som helst. Han er den eneste som får ta på meg, han er den eneste som får se det. Og jeg tenker, han kan være fornøyd med å tenke at mange synes damer hans er superdig. Og jeg synes selv at jeg ser veldig bra ut i undertøy og bikini og alt det der. Og jeg synes jeg skal få ha retten min til å velge selv om jeg vil dele det eller ikke. Jeg synes det er min rett og mitt valg til å bestemme. Og ingen andre sin, og jeg synes ingen har rett til å på en måte bestemme eller ta det valget for meg da. Jeg synes det var vel jobbe som, drømmen er jo å kunne jobbe som det jeg jobber som nå, fordi jeg synes det er veldig gøy, jeg trives med det, jeg er veldig glad nå å gjøre det jeg gjør. Jeg synes det er gøy, det har jeg sagt veldig mange ganger nå. Men, ja, jeg synes det er veldig gøy, altså det er så gøy, jeg får så mye inspirasjon fra dere, og dere er så søte med alt mulig, og nå bruker jeg altså sitt baking powder, mitt favorittpudder. Ja, jeg bare elsker den gleden YouTube gir meg, og jeg er så glad at jeg begynte med det så tidlig, for det har gitt meg på en måte mye erfaring. Og jeg føler ikke, fordi det er veldig mange som begynner med det nå, og sånn, og jeg føler ikke på en måte jeg går gjennom den. Jeg har jo på en måte vært gjennom den failing-prosessen, føler jeg. Jeg feiler jo enda nå, stadig alle feiler jo hele tiden, holdt jeg feil. Men jeg føler jeg har lært så mye, og jeg føler jeg på en måte jeg har blitt litt flink da. Jeg synes ikke jeg på en måte er en dårlig YouTuber, jeg synes jeg er ganske flink egentlig. Når jeg først har satt meg inn og har et redigeringsprogram. Åh, det irriterer meg så mye, det er ikke sko, bare visk mye, det irriterer meg. I need more power. Dere skal bare visse hvor mye det irriterer meg, for det irriterer meg helt grenseløst, altså det er helt sjukt. Nå skal jeg bruke stay matte-pudderen min, bare for å sette hele ansiktet. Enkelt. Åh, nei, det er så irriterende at jeg vet ikke, jeg klarer ikke å sette ord på det en gang, vet du. Fordi jeg blir så frustrert, det ødelegger så mye for meg. Jeg skal sette sminken fort med dette her. Jeg er ikke ferdig altså, men jeg bare liker å gjøre dette. Jeg har måttet gjøre basen min. Mens det setter seg, så kan jeg jo egentlig gjøre leppene mine når jeg tenker på meg om. Noe sånt, og så bruker jeg... Dette er liksom min go-to-leppeduo, og jeg bruker alltid dette. Og så dette er en NYX Filler Instinct, det er sånn lip plumper. Tror han er fra Nelly. Fikk han i gave. Fra venninna til bursdagen. Pluss litt ekstra. Men jeg elsker sånne ting som dette. I just feel my fresh. Bronzer is the next, og da bruker jeg butter bronzeren min. Som er Amaze. Og dette gjør jeg egentlig bare for å bronze litt ekstra opp. Jeg er jo egentlig ganske bronzer fra den cream bronzeren, eller cream contouren, eller hva du vil kalle det. Bare egentlig brukt en contour her. Jo, men jeg synes det er fint å bruke den også. Do my own thing. Og så er det highlight. Jeg liker ikke å bruke så mye blush. Jeg er ikke sånn, jeg liker det av og til. Av og til liker det ikke. Det er litt sånn... Spørsmål mood jeg er i, for å være helt ærlig. Jeg bruker Oprah sin All of the Lights highlight. Favorite highlighten min for tida. Bruker bare den. Det er sykt å bare finne en sminkevideo til etterpå. Bare fordi jeg er in the mood, og jeg har masse spørsmål på telefonen min, som jeg nesten ikke har svar på. I'm so sorry. Men jeg synes... Jeg har ikke tatt mascara på vippen min, når jeg tenker meg om. Jeg skal bruke en farge som heter Minty. Det er å ta i Inner Corner Highlight. Og...
setting spray igjen. Og da bruker jeg fra NYX, Bear With Me, heter den. Jeg elsker den. Beste setting sprayen jeg bruker på tida. Ok, jeg har hatt en liten eating break imens kamera la det. Og det jeg har gjort imens, jeg tatt på mascara. Og tatt på den mørkeste lilla som heter Morgan, under øynene. Altså, og det er egentlig alt jeg har gjort, fordi denne sminkelooken er egentlig complete. Jeg er egentlig ferdig. Ganske basic, enkel cut crease. Og denne vippen her er helt fucka. Men that's just life. Han vil ikke jobbe med meg. Og det var det jeg må deale med. Så, ja. Dette ble looken. Jeg er egentlig veldig fornøyd selv hvordan sluttresultatet ble. Jeg synes øynene mine ble veldig, veldig fine og poppet litt. Så det likte jeg. Så jeg håper at dere har litt denne sminkevideoen, og hvis dere gjør det, husk å gi en tommel opp, og husk å trykke på subscribe hvis dere ikke har gjort det fra før av, og bli en del av det fan. Og gjerne fortell meg i kommentarfeltet om du vil se mer sminkevideoer, for da gir det meg mer motivasjon til å fortsette med sminkevideoer, fordi jeg synes det er litt demotiverende å lage sminkevideoer, for jeg vet at det er de videoene som blir minst sett. Så gjerne fortell meg hva du vil se, om du vil se mer av dem, eller om du synes gør ikke de, hva du forteller meg. Jeg tåler å høre det. Så gjerne legge en kommentar, det er vi veldig, veldig glad for. Så snakkes vi egentlig med neste video, så håper jeg at du likte videoen. Så snakkes vi i øyeblikk snart, og husk at jeg er veldig, veldig glad i dere. Hver enkelt av dere, snakkes vi snart. Bye!